er jo virkelig Oslo på sitt beste, dette her. Kjempebra. Veldig gøy. Veldig artig opplegg. Fint med løpetur i byen, sin egen by. Det som er flott med sykkel er jo at du kan komme deg overalt og rett og slett rekke over et større område. Kjempefornøyd med deg. Jeg synes det er helt fantastisk. Jeg gleder meg allerede til neste år. Veldig bra. Vi leder over far og dame, så da... Det er så mye moro å gjøre. Det er så gøy!